Und da muss Du må snakke norsk. Ok. Norsk bok. Kom, så skal vi Hva skal du finne? lese. Se her, det er treet. Akkurat. Det er bamse, det er hus, det er båt, og det er ball. Og det er fiske. God natt. Og sov godt, lille bamsen min. Igjen, ok. Nochmal? En gang til. En gang til. Spis opp maten din, bamse. Pust tennene dine, bamse. Av med klærne dine, bamse. Bamse. Opp i badekaret. Ja? Ta på deg pysjamasen, bamse. Smaken din. Ok. Jeg har ikke